Vikinga var et folkeslag fra Norden som levde fra cirka år 800 til 1050-ish. Det vikinga pleide å drive med, det var landmål, som å gjøre krav på land, handel, plyndring og masse annet faenskap. Vikinga ferdes ofte langs elver og kyster. Ferdene kunne gå til alt fra Grønland i vest til det Kaspiske havet i øst. De var også innom det amerikanske kontinentet som de første europeerne, også før Columbus. Da de reiste til disse stedene, så tok de først og dro til Færøyene, så videre til Island, Grønland, og enkelte ganger videre til Amerika. Det kunne ofte ta ganske lang tid fra hvert besøk. Det kunne ofte gå flere år, og noen ganger også generasjoner. De norske vikingene var også de første til å finne eller oppdage Island og Grønland. Og jeg kan lure på hvordan de fant på navnene. Vikingene bodde i lange hus, sånn som de har på veien. Et sånt herret. Snorre var født på Island, på Vammur i Breiafjorder, i 1179. Snorre hørte til Storlungens mektighet og var sønnen til Sturla Thorsson. Snorre var kjent for å være en islandsk høvding, en skald og en sagaforfatter. Snorre kom fra en mektig familie, og som liten gutt lærte han teologi, geografi og om islandske lover. Legenden sier at Snorre kom fra en familie som stammer trolig tilbake til Halla Svarte, som faktisk gikk isen bort på Randsfjorden, rett bort i Høge her. Snorres viktigste verk er Den yngre Edda, såkalt Snorres Edda. Og Heimskringla, som har mye å si for den norske historien. Snorre, når han vokste opp, han var ivrig i politikk, og ble etter hvert en rik og mektig mann på Island. Han gjorde stort inntrykk på politikken på Island. I 1218-1220 var han i Norge, der han ble kalt inn av Håkon Håkonsson, og han ble utnevnt til lendmann. Og i 1230-årene kom Snorre i konflikt med sin yngre slektninger på Island. Han ble kalt inn til Norge igjen av Håkon Håkonsson i 1237. På denne tiden foregikk det en strid mellom Håkon Håkonsson og hans svigerfar Skule. Snorre dro da tilbake til Island, til tross av kongens forbud. Og i 1241, Snorre er tilbake på Island, Håkon Håkonsson ber Gissur Torvaldsson, erkefienden til Snorre, om å enten bringe ham tilbake til Norge, eller drepe ham. Gissur valgte det siste, og han tok med seg gjengen sin, dro til gården til Snorre på Reykholt 1241. Legenden sier da at han ble drept natten til 23. september 1241. Det var det siste vi så av Snorre. Den legendariske Snorre. Heimskringla er en kongesaga, en samling av kongesagaer. Det er en historiebok som handler om Norges konger, fra Halvdan Svarte, ca. 850, Olav Tryggvason og til kong Sverre. Verket har sitt navn etter åpningsordene i verket, Kringla Heimsins, som betyr den runde jordskiva. Heimskringla har vært avgjørende for fremveksten av norsk nasjonalfølelse og byggingen av et selvstendig Norge. Altså, noen flere bøker jeg skal snakke om. Snorres Edda, også kalt Den yngre Edda, er en lærebok eller håndbok i diktekunst. Må ikke forveksles med en eldre Edda. Den handler om de norrøne gudemytene og rundt blant annet Thor og Odin. Boka starter med en prolog hvor verdens skapelse beskrives sammen med religions opphav og tilblivelsen av de gamle gudene, altså æsene. Før Den eldre Edda kom ut, så ble historier om gudemytene og skapelsesmyter og sånn ble gjenfortelt gjennom generasjoner. Altså, det var ikke skrevet ned skriftlig.
Men rundt 1200-tallet, da den eldre Edda kom, så har man det skriftlig da. Så, ja. I vikingtiden var det en periode med tro på norrøne, og de hadde guder litt ulikt det vi har i dag. Alt startet med skapelsen, hvor Yme, som en sånn kjempetroll, Han er på en måte utgangspunktet i hele verden. Og Yme da, det fortelles at Yme var tverskjønnet, så den parer seg med seg selv. Og ut fra dem så ble det to guder skapt da. Disse to gudene skapte samme verden, og de drepte Yme, og ut fra blodet så ble det hav, ut fra kjøttet så ble det land, og ut fra knoklene så ble det fjell og klipper. Og gudene lagde også en verden som tredelt, ut fra tre som Yggdrasil, som midtpunktet i hele verden. Og dette her da Åsgard, Midgard og Utgard, der Åsgard hvor gudene bor, de aller helligste. De som skal beskytte verden, som på toppen. Og Åsgard mener jeg. Og Midgard koblet sammen, og Midgard der menneskene bor. Og utenfor der menneskene bor, heter Utgard, og det der jotene bor og det onde vesener. Æser, altså det norrøne navnet for guder på den tiden. Og Æser, det ser vi bildet av her. Her ser vi bildet av Æser. Ja. Så den aller viktigste sentrale guden i norrøn mytologi er Odin. Odin er da på toppen, og det Odin er altså faren til Thor, som også blir ofte opptatt av. Thor, som på en måte værguden. Det sier at du kan høre torden når han kommer over riden med slede og bukkene foran, og med hammeren sin. Og så en ting de ikke hadde på den tiden, da, det var jo sånn som... Ja, den hadde ikke, den bare gikk vekk. Den fanns ikke på den tiden. I tillegg var vikingene veldig glad i å drikke mjød. We'll be right back.
Thank you.